Hei sånn! Velkommen til Osteperler. Det torsdag kveld, og vi skal prate og smake litt ost igjen. Så ja, det synes jeg hyggelig. Så håper dere der I tusentall, og at dere synes ost viktigere enn Bislett Games og alle mulige sånne ting, eller hva det heter, Impossible Games, eller hva det måtte være, liksom sånn en eller annen gang I dag. Så det! Vi skal smake cheddarost. Og det var litt utfordrende, må jeg innrømme, å få tak I. Vi ikke så, ok, altså, jeg kunne gått I en dagligvarerbutikk og fått Ilford, eller hva det heter, eller Massingaten, og liksom sånn, men det liksom ikke helt der jeg så jeg må ha litt mer sånn autentisk. Men jeg har da tre oster, jeg skulle gjerne hatt en til. Den jeg mangler og savner litt Queen's cheddar. Men jeg har Montgomery, og de jo fra cirka samme område. Montgomery kommer fra Somerset, og Somerset selve arnestedet for cheddar. Det var på en måte der det startet, og så hadde det bredt seg utover og sånn. Og litt sånn historie på det kan vi jo komme tilbake til, for det veldig mye om det. Men først og fremst, cheddar ikke så gammel. Så det ikke sånn tusen år historie på den osten, vi mer sånn på 1800-tallet og deromkring. Så har de sikkert laget litt før, men som på en måte litt sånn kjent. Og I samme sett ligger det en by som heter Cheddar, derav navnet. Så sånn det. Men vi har altså Montgomery's Cheddar. Grunnen til at den I Norge nok at den litt mer tilgjengelig, den litt mer moderne enn Keen's in cheddar, som litt mer sånn autentisk, litt røffere I smaken, litt mer pepper, litt mer jord. Og sånn, og da den kanskje ikke like lett å like, du må på en måte vende deg litt til den, mens Montgomery's fantastisk ost. Mer tilgjengelig, litt mer moderne, sånn som britene, og det jo det vi snakket om, hvor det oppstår, vil ha sin cheddar I dag. Hadde for å være en lang, hyggelig prat med Jamie Montgomery I Oslo, her tilbake I slutten av februar, på Matkompaniet sin messe. Det var veldig hyggelig, så ble jeg invitert hit, ikke så mye for å lage ost, det var ikke han så opptatt av, men for å gå gjennom modningslager og virkelig diskutere ost, det hadde vært hyggelig. Så det får vi ta en gang når disse koronagreiene over, så sånn det. Og så har vi en annen britisk ost som heter Isle of Mull. Isle of Mull jo en øy som ligger I indre hebridene, Inner Hebrides. En gårdsost. En familie som flyttet fra Somerset opp dit, kjøpte et gårdsbruk som de renoverte. De la tak på fjøset, som blåste av første vinteren, så da måtte de legge nytt tak. Og sånn ligger Tobermory der veien enda. Tobermory en fantastisk fin liten by, litt sånn sydlandsk med en promenade langs med sjøen, og så det husrekke, og et typisk sånn brittisk fargerik. Alle hus har sin farge, ikke noen sånn ensretting der, nei. Og der lager de da en cheddar. De sier jo selv at det ikke en cheddar, men klart det en cheddar når ysteren har gått I lære I samme sett, så det jo en cheddar. Men ok, det får noe så her. Og det som litt spesielt der at kynnet får veldig mye mask I fôret sitt, for det et whiskybrenneri som lager da, en Isle of Mull whisky. Så den vet ikke vi tilgjengelig, jeg har I hvert fall aldri smakt. Så det det. Og så har jeg en norsk cheddar. Jeg har jo alltid sagt at det dårlig med cheddar I Norge, og så har I hvert fall Torbjørn Ruud tatt fatt I det. Så jeg har med Torbjørn Ruud skikkelig cheddar, så står det her. Jeg tror de har vært på hos Hafod I Wales og lært det. Eller så blander jeg med noen annen. Det en annen som produserer cheddar oppe I Trøndelag, og nå ser det helt stille hva de heter, men holder til ut på Frosta en eller annen plass, tror jeg. Ja, sånn, så det det. Så, sånn, skal vi kanskje bare skifte litt her, sånn at dere får sett cheddarene. Det her da Torbjørn Ruud sin, ja. Ja, skikkelig cheddar.
Det her Montgomery. Og den for Gutt av Haun, den kjøpte på Jakobs, og den her har jeg kjøpt på Fromagerie, som da Isle of Mull. Litt bleikere kanskje enn de andre. Så, liksom sånn. Så det skal vi jo prate litt om. Cheddar, det nok som heter West Country Farmhouse Cheddar, som da fra samme sett og sør-vest over. Nei, altså, jeg husker ikke hva det heter, alle disse grevskapene, men de to nederste, mest sør-vest, blir jo Devon og Cornwall. Og det kommer noen fine cheddaroster derifra også. Og så er det jo, man kan si mye om historien, altså det var jo et tidspunkt, cheddar er jo verdens mest kopiert eller utbredt eller kjente, alt det som ost. Amerikanerne, da er det veldig mange utflyttet briter i New England. Det er en grunn til at det heter New England, oppe i sånn Boston, altså Massachusetts, Connecticut, Maine, hva er det nå heter, alle der oppe, det burde jo vite. Og det var faktisk en periode, sånn gått ut på 1800-tallet, at amerikanerne holdt på å ta hele det britiske markedet med cheddar, altså industriprodusert av cheddar som bare amerikanerne kunne. Så de måtte ta noe sånn åtgjære for å demme opp om det da. Så, men ellers så har jo britene lært amerikanerne å lage cheddar. Så det er det, og cheddar er jo, hvis dere leser litt om Torbjørn Rød, så er de veldig på at den er sånn cloth bound, altså den blir, får sånn gassbind rundt, og så svinefett, som er liksom for å at osten skal beholde fuktigheten og modne fint og alle mulige sånne ting. Det med cloth bound, altså det at de tar gassbind eller bomulls tøy rundt, det er amerikanerne som har lært britene. Så det er noen sier at det er en britisk skikk, men det er ikke. Det var amerikanerne som lærte. En kar, hvis navnet jeg ikke husker, kom over og representerte amerikanske og lærte liksom det her og dro tilbake. Så sånn er nå det. Så er det jo liksom litt sånn morsomt med brittisk historie da, for det at under 1. og 2. verdenskrig, altså cheddaren holdt jo på å ta liv av alle gårdsysteri, fordi at under 1. verdenskrig og 2. verdenskrig så bestemte regjeringen at man kunne ikke drive og lage all mulig slags ost. Man måtte fokusere på det som var viktig for britene, og det var cheddar. Så alle måtte legge om til cheddar, og da forsvant Caerphilly for eksempel, og da forsvant kanskje så godt som, sånn som Cheshire og Lancashire andre, Gloucester og Leicester. Red Leicester og alle disse her kjente territorials forsvant nesten, og alle gårdsysterier forsvant, sånn som Cheshire. Er det kun ett gårdsysteri i hele Storbritannia som laget i dag av sånn som den var opprinnelig av råmelk? Jeg tror nesten sånn med Lancashire også, Kirkhams, og Appleby på Cheshire da. Så de bestemte det her etter første verdenskrig, og så tok det seg bitteliten grann opp igjen, men vesentlig færre, for da begynte de å produsere melk, for det var jo, altså bare leverte melka, for det var jo tryggere, og så gjorde de jo igjen ved første eller andre verdenskrig, og da var det så godt som døden for alt som hette gårdsysteri, og det her vart jo til 54, da ble rasjoneringen og disse her reglene for cheddar opphevet. Og så har man greit å bygge det opp igjen, og sånn fra 80-tallet så hadde det kommet litt sånn smått om seg. Og i dag er Storbritannia et fantastisk osteland, veldig mangfoldig, mye som skjer. Og så er det jo greit å være der da, i forhold til ost, for det kan språket. Så det er jo kjekt da. Så det var nå det. Montgomery, ja. Det er den her. 12 måneder.
Montgomery jo litt sånn praktiske I det forstand at de modnade I 12 måneder. Det finnes jo cheddar som eldre oppe I 18 måneder og litt sånn forskjellig. Og han har sagt at det koster for mye å modne osten I 6 måneder til I forhold til hva han får igjen, så det gidder vi ikke. Det var litt flåset sagt, det jo selvsagt ikke det han sier, men han har tatt et slags sånn rasjonell beslutning på det, og så betyr det ikke at det ingen oster som på en måte ikke blir lagret lenger. Men de fleste det 12 måneder, og så også den her. Veldig gul, ser dere, litt sånn shiny etter innpakninger, men det får dere noe tåle. Litt sånn typisk cheddar, litt sånn cracks, altså litt sånn sprekke. Det veldig cheddar-aktig. Du ser at det her det ikke sikkert dere greier å se, men spor etter klede, etter gassbinde. Og hvis jeg tar det av sånn, her kan jeg rive av det. Det her gassbind. Det ligger et lag til. Ja. Så skorper på en cheddar, den skal ikke dere spise, med mindre dere vil ha gassbind da. Det tre lag her. Nei, det to. Ja, to lag. Ja. Så det mugg ut, bare smurt med svinefett. Eller lard, da vel det man vil. Så jeg kaster det lite. Så jeg hadde en gang en sånn serviett, men den lå der. Ja, sant! Så det andre som kan typisk være med cheddar, det at det kan være litt sånn mugg. Nå var ikke det noe her, men det kan typisk komme litt sånn blå mugg på innsiden av skorpa. Og det ikke farlig, det grunnen helt vanlig. Ja. Mm. Smaker godt, vet du. Cheddar skal være litt skarp. Skal ha litt sånn pepper. Så, which reminds me. Hva drikker man til det, da? Cheddar, altså, hvis dere I Storbritannia, og liksom sånn, og de tar denne her, hva det første du tenker på hvis du sier cheddar? Det liksom sånn, altså, tenk. Egg og bacon, fot I hose, sånne ting. Da svaret eple. Eple og cheddar, det liksom sånn. Det ikke nødvendigvis et eple å gnage på, men I form av eplemos, I form av most, heter det kanskje, I form av sider. Det liksom sånn det mest utpreget, og det har jo litt med at samme sett på en måte både cheddar-fylke og et stort cider-fylke, så det naturlig. I dag har jeg en eplemost fra brød, egge, glirepple, som jeg drikker til. Smaker fantastisk. Jeg var litt trøtt, tørst. Vi har hatt strålende sol og 27 grader I Oslo I dag, så det liksom greit med litt væske. Så det vel, jeg kunne jo også hatt en cider, en sånn ordentlig sammensett cider, eller sikkert en norsk cider også, jeg har ikke testet ut det, men jeg har noe I alle fall eplemos da, men det må være ordentlig eplemos, enten det noe fra egg eller fra en eller annen liten produsent, hva heter det da, Ringi eller noe slikt. Altså det må være en bra en. Fungerer veldig fint. Den her, jeg har ikke på en måte det jordlige preget som kanskje den originale cheddaren hadde, men en fantastisk god ost. Og litt sånn gårs. Litt sånn gårspreg. Det liker jeg. Det gjør jeg autentisk. Sånn. Cheddar jo en ost som smelter veldig lett. Den ganske porøs. Den hard. Den ikke crumbly som sånn egen engelsk eller britisk osterase. Har som sagt ostefamilie. Men den smelter veldig lett. Og det jo derfor det
hamburgerosten framfor alt, og det blir brukt veldig mye på i matlaging. Ost, toast for eksempel, er fantastisk med cheddar. Det blir jo laget på en spesiell måte, det er noe som heter cheddaring, det er jo et verb det da, som er at de på en måte de koagulerer melkproteiner, og så varmer de opp ostemasse og myse for å få litt ekstra, og så tar de ostemasse opp i formet, og så lør de opp på hverandre, og så bare står de der mens de er varme, og det er for å få ut litt ekstra myse fra ostemasse. Kan gå stå rett til neste dag, og så blir den etterpå det, så blir den kvernet. Rett og slett mat, og så blir den sånn etter hvert lagt i formet og gjort til ost. Så det er det. Så greit, Montgomery, veldig god cheddar, rimelig bra tilgjengelig på ostespesialer og litt sånn god supermarked. Så det er det. Hvis vi skal bevege oss opp til Isle of Mull. Jeg heter sikkert Isle of Mull, men jeg sier Isle of Mull. Det er fordi at jeg har studert i Manchester, og der sier det Mull. Og love. Og thank you very much. Så det sier noe. Det her er jo en ost som da... Nei. Som er vokst opp ved siden av et whiskydestilleri, og der kynnet er fôret på whiskyrester, så hva drikker man til det? Man drikker kanskje en whisky... sånn, Glenmorangie har jeg da. Bare sånn, den flasken jeg kjøpte for 4 år siden på Tesco i Lerwick på Shetland. Så mye viske drikker jeg. Og så har jeg jo dårlig glass da. Her. Vanlig kjøkkenglass fra IKEA. Det som er litt viktig når dere drikker, hvis dere drikker viske til cheddar, og for så vidt til annen ost også, det er at det skal litt vann oppi. Det skal en dråpe vann. Ikke mye. Kanskje det var litt mye, men det er litt viktig. Og så skal ikke whiskyen ha noe særlig med røyk, helst så litt som mulig. Så, det lukter i hvert fall whisky her. Så, ja, litt mye vann, men sterkt nok for meg. Helt annen ost. Litt mer kremete. Litt sånn fastere konsistensen. Litt røyksmaken. Det var bare sånn opplevelse jeg har. Og så. En eller annen litt sånn udefinert. Hadde det bare en vin det her, så hadde jeg sagt at det var litt sånn brent gummi. Og det er sannsynligvis da fra toasting av eika, men det er litt sånn brent smak. Og hvis vi skal være veldig sånn trekke det her veldig langt, så kan du jo si at det kan være røyksmaken fra whiskyproduksjon. Men ekstremt god. Hvis ikke dere har smakt Isle of Mull, så må dere finne tak i det. Jeg vet ikke hvor lett det er, men hvis du bor i Oslo, så har jeg i alle fall fromageriene. Fungerte veldig fint med whisky. Det gjorde den. Ja, skotsk ost, det der. Etter en sammensett tradisjon, vil jeg nok si, og så har de laget sin egen ost. Så skal vi til Torbjørn Rud da. Haford er jo en annen valisisk cheddar, og jeg tror det er de,
tror det der de har vært og lært å lage cheddar. Det absolutt fordel. Og det var i hvert fall litt sånn at han har ikke så mye utpreget av disse sprekkene som kanskje cheddar man forventer i cheddar. Det har jo for så vidt ikke den skotske helden, jo litt hard nå. Veldig mild i forhold til de to andre. Og da kan det jo være et par teorier på det. Den kan være ferskere, altså yngre. Som, gjør at den ikke har fått utviklet samme på en måte rundheter og krydderheter da, som skal kjennetegne litt cheddar. Og så kan det rett og slett være at Torbjørn Rød er ystet av pasteurisert kumelk, mens de to andre er ystet av rå kumelk. Jeg vet at Montgomery er ystet av melk fra Ayrshire, kurasen. De hadde Holstein før, men bytta ut alt og gikk over til Ayrshire. Ayrshire, det er britiske rase, A-Y-R-S-H-I-R-E, Ayrshire, ja. Så er det mulig å ha litt Holstein, men de lager ikke cheddar av den, de har en annen ost som de lager, som de pasteuriserer og eksporterer til USA, for det meste, og det er mulig den kommer fra Holstein, det skal ikke si, eller så har de byttet ut hele buskapen. Hva slags kurase de har på Ellemøl, de slår Ellemøl, det mener jeg vet ikke, og ikke vet hva Torbjørn Rud har heller, om det er norsk rødtfe, eller om de har Jersey, eller om de har noe helt annet, så litt sånn urfe, altså Telemarksfe, og Nordlands og Trønder, og Vestlandsk fjordfe, og litt sånn forskjellig. Jeg vet ikke det, det blir vel spekulasjoner, men det går jo enda å finne ut. Men den her er jo også veldig fin da, selv om den er mye mildere, og jeg vil tro at konsistensmessig så smelter den godt, så hvis du absolutt skal ha cheddar på hamburgeren din, så kan du nå bruke norsk cheddar, synes jeg. Den fungerer veldig flott. En veldig god smak, veldig rund smak, lang smak. Selv om den er mye mildere. Så. Det er godt. Jo. Utviklet seg fint, den. Skulle ha likt den litt eldre. Litt mer moden. Jeg har kjent hvordan det ville ha vært. Så det. Sånn er det. Ok. Det var cheddar. Prøv det neste gang. Du skal ha litt ost, og drikk gjerne et eller annet med eple, om det er sider, eller om det er eplemost, eller altså, hvis du vil ha sterkere sak, så kan du også drikke viske til. Litt vann og lite røyksmak. Single malt. Helst. Så det er det. De er tilgjengelige, men i litt for lite grad, synes jeg. Men det går jo an å gå rett på det. Sikkert, så. Ja, så det var i dag. Neste torsdag blir det dessverre ingen. Da er jeg opptatt med andre oppgaver, andre saker, dessverre. Sånn er det av og til. Så da blir det ingenting. Så men jeg er tilbake om 14 dager, og jeg vet ikke helt hva det blir. Det må jeg finne litt ut av, men det blir noe, et eller annet godt, tenker jeg. Så får vi noe å se, men
Så sånn er det, og til Ann-Mai, veldig hyggelig at du, du er min mest trufaste sjåer, som det heter på min norsk. Takk skal du ha. Men altså, og tilbake om 14 dager, og takk for i dag.